Nå jeg jo spent. Jeg ser jo at det foreløpig riktig foredrag. Dette ser lovende ut. Tusen takk for muligheten til å få lov til å komme hit og snakke for denne forsamling om egentlig det morsomste jeg vet om, nemlig hjernen. Jeg fikk to oppdrag egentlig når jeg ble spurt om dette her. Det ble sagt at vi er ute etter et underholdende foredrag, sånn at folk ikke sovner på tampen av to dagers konferanse. Og jeg tenkte, sånn at folk ikke sovner, og så spør de en nevrolog. Det andre oppdraget jeg fikk var at også må du ikke bruke sånn alt for mange sånne vanskelige, lange nevrobiologiske ord, for du må huske på det, at det er en del i salen som ikke har helsefaglig bakgrunn. Og så tenkte jeg, ikke bruke lange, vanskelige ord, og så spør de en nevrolog. Og så tenkte jeg at da har de bommet på to av to. Men jeg tar utfordringen allikevel. Jeg skal prøve å unngå at så veldig mange av dere sovner. Det kan hende at jeg trenger litt hjelp av sidemennene hvis jeg ser noen dupper. Studentene mine fra Musikkhøyskolen som åpnet dagen i dag, de hadde en spesialskrevet sang, og der fortalte de en historie, jeg vet ikke om noen av dere har merket det, om mannen, dere har sikkert hørt historien før, det er en vandrehistorie, som ble skrevet ut av sykehus med en diagnoseliste på kroniske sykdommer med så langt som et vondt år. Og så sa han at han trodde nok han hadde greid seg gjennom det hele, for han hadde så god helse. Det sier noe viktig om hva helse er, tenker jeg. Det sier noe om at helse er en opplevelse. Helse er ikke en tilstand, helse er en opplevelse. Og hva er en opplevelse? Jo, det er noe vi danner inni hodene våre. Det er noe vi danner i hjernen vår. Derfor tenker jeg det er veldig viktig for dere som helsearbeidere, dere som skal hjelpe til å forbedre helsen, og vite en del om hjernen. Dere må vite litt om hva som endrer hjernen. Dere må vite litt mer enn det vi lærte på skolen om hvilke enorme endringspotensialer den fantastiske hjernen vår har. Og ikke minst så må dere vite om hvordan den hjerneendringen skjer i samspill. Fordi hjerner, de modnes ikke, de utvikles. Og det tenkte jeg nå bruke de nærmeste 20 minuttene på. Er det greit? Ikke for mange vanskelige ord forløpig. Flott, noen som har sovnet, opp med hånden. Ingen forløpig. Veldig bra. Men før hjerneendring så tenkte jeg vi skulle bruke bitte litt tid, noen få minutter, på hjerneundring. For det er jammen verdt å undre litt over. Jeg har kalt dette hjernen er ikke alene. Det har jeg kalt av en spesiell grunn, nemlig at det er lett å tenke at den er alene. Fordi hjernen er jo det vi kan kalle et selvrefererende paradoks. Når du tenker på hjernen din, så er det hjernen som tenker på seg selv. Har du tenkt på det? Den ligger der inne, helt mutters alene, i mørket. Det er vått, det er dønn stille. Den har tilsynelatende ingen kommunikasjon med verden der ute. Og den tenker på seg selv. Takk. Det er det ene jeg vil dere skal ha med dere som hjerneundrende start. Det andre jeg vil dere ha med som en undrende start, det er det enkle faktum som vi aldri må glemme, nemlig at dette organet kommer vi aldri til å forstå fullt ut. Hvorfor ikke? Jo, jeg tror dette er noe av svaret. Hadde den vært så enkel at vi hadde forstått den til bunns, så hadde vi vært så enkle at vi ikke hadde forstått den. Det sier noe om at det er helt umulig for en struktur å forstå seg selv. Og det sier noe om at noen mysterier her i verden vil forbli uløselige, og hjernen er kanskje det aller, aller største av dem. Her er den. Den lille grå klumpen som helsedirektøren nettopp snakket om. Den veier omtrent 2% av kroppsvekten og mottar omtrent 20% av blodvolumet til enhver tid. Bare der ser vi at den er enormt forfordelt i kroppen. Og hvorfor det? Jo, fordi det er jo denne skrukkete klumpen her som på sett og vis er menneske.
Det det som oss. Tenk, I dag kan vi transplantere alt mulig av organer. Vi kan transplantere lever og nyrer, og til og med hjerter og hornhinner og hva vet jeg. Men ett organ vil vi aldri kunne transplantere, og det hjernen. Ikke fordi det nødvendigvis teknisk umulig, men fordi at det konseptuelt umulig. For vi, hvis jeg får din hjerne, og du får min, hvem du da, og hvem jeg? Skjønner dere? Det enda et selvrefererende paradox ved hjernen. Og den grundläggande enheten I den, det selvfølgelig denne her. Dette en hjernecelle, et nevron sett med elektronmikroskop. De ikke lilla, hvis noen lurer på det. Og der har vi støter vi straks på et nytt paradox. Tenk, denne cellen her, den har ingen aning om hvem den cellen Den har ingen aning om hvem du hvem eieren Men allikevel så det fra samspillet mellom denne cellen og alle de andre cellene I hjernen vår, at alt menneskelig oppstår. Alt menneskelig kultur, all samfunnsdannelse, all kunst, alle helsekonferanser for den saks skyld. Alt som menneskelig oppstår fra samspillet mellom sånne enkle små celler som den der. Hvordan det mulig? Jo, det har med to ting å gjøre. Det har med antall, og det har med forbindelser å gjøre. Først litt grann til antallet. Hvor mange hjerneceller har vi? Noen som vet det? 10? 100? 10.000? Noen høyere? Ja, det mange som har talt, det vil si ingen som har talt alle naturligvis, men mange som har beregnet. De siste anslagene nå tilsier omtrent 100 milliarder. Det like mange det, som det stjerner I melkeveien. Mellom ørene på hver enkelt av oss. Tenk på det. Men legg merke til en ting, det står, du har hatt, står det. For flest hjerneceller, det har vi ved fødselen, og hvor mange har du nå da? Tja, sånt kanskje. Legg merke til en ting til, vi mister noen hele tiden. Men, og her kommer poenget, det ikke så farlig, det gjør ikke noe, fordi kompleksiteten, den ligger også I det andre poenget jeg nevnte, nemlig forbindelsene. Forbindelsene mellom hjernecellene våre, som vi ser eksemplifisert her. Det de som gir oss kompleksiteten, og den kompleksiteten, den kan vokse gjennom hele livet, og dermed gjøre hjernen vår mye mer kompetent og mye mer kompleks etter hvert som vi blir eldre. Og det mer enn kompenserer for det stadige og daglige tapet vi har av hjerneceller. Faktisk så det beregnet at blant de 100 milliarder hjernecellene vi har, så har hver enkelt I gjennomsnitt forbindelser til ca. 10.000 andre. I tillegg har hjernen det vi kaller støtteceller eller gliaceller, som også veldig viktige for funksjonen. Vi tror at det omtrent 10 ganger så mange av dem. 100 milliarder. Og da skjønner dere, hvis noen har en lommekalkulator og kan regne litt her, så skjønner dere at denne lille grå klumpen, det uten sammenligning den mest komplekse strukturen vi kjenner til I hele det observerbare univers. Tenk på det. Mellom ørene på hver enkelt av dere som sitter her. Og på de fleste andre, ikke alle. Dette en av mine pasienter fra Rikshospitalet. Men hvis da denne fantastiske strukturen så kompleks, hvordan vil dere forklare meg følgende lille paradox? Se på denne elgbabyen her nede. Den kan få minutter etter fødselen reise seg. Den kan gå rundt, den kan følge etter mor, den kan finne mat på egen hånd. Den kan flykte fra fiender sammen med mor, den kan til og med hoppe over gjerder. Kun få minutter og timer etter fødselen. Den der oppe, menneskebabyen, som jeg nettopp kalte det mest komplekse vi kjenner til I universet. Det tar 20 år før den I stand til å greie seg på egen hånd. Og de av oss som har tenåringsbarn kan skrive under på at det tar I hvert fall 16 år før den I stand til å plukke opp sokkene sine på gulvet. Hva skyldes dette paradokset da, hvis vi så veldig mye mer komplekse? Hvorfor vi da ikke I stand til å ta vare på oss selv på samme måte? Jo, det skal vi se litt nærmere på. Fordi at
allerede ganske tidlig I neurobiologiens historie, og den ikke så veldig lang, så ble det klart gjennom studier at forsøksdyr som levde sånne vanlige, kjedelige forsøksdyrliv, de hadde mye mindre komplekse hjerner, hvis man så på dem I mikroskop, og mye lettere hjerner, de veide mindre, enn dyr som vokste opp under litt mer komplekse og utfordrende omgivelser. Disse studiene de senere, etter hvert som neurobiologien fikk mer kraftfulle redskap, nemlig billedfremstilling ved MR og CT, så har disse studiene vært gjentatt også på mennesker. Dette en av de aller første fra 2004, publisert I Nature, som viste at enkel sjongleringstrening, ikke med kjegler som den der, men med en sånn treballstrening som du kan lære på, treballsjonglering som du kan lære på en halv dag, det endrer hjernen I de strukturerne av hjernen som har med romlig forståelse å gjøre. Kun en halv dags jongleringstrening, så kan vi vise ved å gjøre MR at de delene av hjernen har vokst. Dette senere gjentatt også på kognitive ferdigheter. Studenter etter eksamen har mye større deler av hippocampus, som en del av hukommelsessenteren I hjernen, enn studenter som ikke har hatt eksamen samme semester, og så videre og så videre. Musikere, for eksempel, musikere har I gjennomsnitt 5% større håndområde I hjernen enn andre mennesker, og sånn kan vi fortsette. Hjernene våre endrer seg hele livet, og det det vi kaller for neuroplastisitet. Denne ustoppelige og ustanselige endringen av hjernen vår. Fordi, som jeg begynte med, hjernen endrer seg hele livet, som jeg har sett nå. Alt du opplever setter fysiske spor I hjernen. Hvor skulle det ellers sette seg? Det setter seg selvfølgelig I hjernen. Og det medfører at når dere går ut herfra I dag, så hjernen deres litt annerledes enn når dere kom inn. Det skyldes selvfølgelig ikke mitt foredrag, ikke helseministeren skyldes det dessverre, men det skyldes det enkle faktum at dere I det hele tatt har opplevd noe som helst. Faktisk så hjernen du legger deg med om kvelden alltid litt annerledes enn den hjernen du sto opp med. Som vi nå har sett noe av årsaken til. Og da begynner vi å nærme oss forklaringen på paradokset vi begynte med, nemlig det at hvis vi ser på følger dyrerekkene oppover, så ser vi at reptilhjernen mindre kompleks enn pattedyrhjernen, som igjen mindre kompleks enn menneskehjernen, som den mest komplekse vi kjenner. Men det gjelder også neuroplastisiteten. Jo høyere opp I utviklingshierarkiet I dyreriket vi kommer, jo større evnen til hjerneendring. Menneskehjernen kan endre seg veldig mye mer enn hjernen til de andre dyrene. Det grunnen til at du finner mennesker over hele kloden. Du finner ikke elger på Nordpolen eller I Himalaya. De finner du stort sett I bare én biotop, men mennesker finner du overalt. Det ene og alene fordi at de har så enormt stor plastisitet I sin hjerne, så enormt stor evne til å lære. Det gir oss en kjempefordel. Men prisen for det høy grad av sårbarhet. Når jeg snakker til folk I psykisk helsevern, hvilket jeg av og til gjør, så pleier jeg å si at neuroplastisiteten grunnen til at dere I det hele tatt har en jobb. Fordi at heldige opplevelser og uheldige opplevelser setter seg alle I hjernen vår og gjør at vi I sin tur blir dårligere fungerende eller bedre fungerende avhengig av hva vi har opplevd. Men måten dette endrer seg på, du vet, det en skjerm som sier mye jeg har igjen, det var fint. Det betyr at du må holde til 10 minutter til. Måten dette endrer seg på ikke tilfeldig. Det ikke hva som helst som endrer hjernen vår, og det ikke på hvilken som helst måte det endrer seg. Og det har man ved neurobiologiske metoder først skjønt de aller, aller siste årene, faktisk. Den aller største, sannsynligvis viktigste oppdagelsen når det gjelder dette, den må vi hit for å finne til Parma I Italia. Der holder nemlig en av verdens viktigste forskningsgrupper innen neurobiologi til, ledet av en fyr som heter Giacomo Rizzolatti.
De drev et forsøk I 1991. Dette veldig morsom forskningshistorie som jeg skal spare dere for detaljene I. Det får vi ta en annen gang. Men poenget var at et forsøk gikk galt takket være en forskningsassistent som syntes det var så varmt den dagen så han gikk ut for å hente seg en is. Som konsekvens av det så tok eksperimentet en helt annen retning. Dette skjedde I 1991, og de brukte 5 år før de var klare til å publisere sine resultater. Dette den første artikeln som stod I Brain I 1996, der de for første gang presenterte begrepet speilnevroner. På en kongress, en neurokongress I Chicago for noen år siden, der jeg var, så sa min daværende amerikanske kollega, presidenten I den amerikanske neurologforeningen. Jeg synes det var så stas å si kollega, for jeg var på den tiden leder I den norske neurologforeningen. Han sa at denne oppdagelsen og denne artikkelen sannsynligvis den viktigste I neurobiologien I hele det 19. Århundre. Den ble refusert av tidsskriften Nature. Jeg tror de sitter og river seg I håret ennå, fordi at dette I ferd med å bli den aller mest siterte neuroartikkelen I hele det 19. Århundre allerede. Action Recognition in the Premotor Cortex, der de presenterte begrepet speilnevroner. Og hva I all verden var det de hadde funnet? Og hva betyr dette? Jo, det de hadde funnet, det var en gruppe hjerneceller, en gruppe nevroner I det vi kaller motorisk hjernebark, som reagerte, eller som begynte å fyre, altså var aktive, når personen utførte en handling. Hvis jeg beveger armen min, så begynner de å fyre før jeg beveger armen. Men disse cellene var også aktive når man så en annen person gjøre den samme handlingen. Nøyaktig de samme cellene. Og hva I all verden betyr det? Jo, vi kan se det på denne måten. Hvis jeg ser denne jenta smile, hva skjer da? Da det synsparken min gjennom øynene, ikke sant, som gjenkjenner hvilke muskler som aktive I hennes ansikt. Jeg ser liksom musculus orbicularis oculi trekker seg sammen 23% og den muskelen der 14% og sånn, ikke sant? Dette mønstre av muskler, aktiverte muskler, det gjenskapes I min hjerne, I min motoriske delen av min hjerne, som om jeg selv smilte. Og så sendes dette mønstret gjennom kraftige nervebaner ned til føledelen av hjernen vår, det vi kaller det limbiske system. Der går det kraftige nervebaner som ikke ante tidligere hva var til. Nå vet vi at de har med speilnevronsystemet å gjøre. Og hva skjer der nede? Jo, der gjenkjennes følelsen glede. Og så stiger denne opp til bevisstheten min og folder seg ut, og så føler jeg meg glad. Og jeg aner ikke hvorfor. Med min bevissthet har ikke jeg vært med på noe av denne reisen her. Dette skjer lynraskt I løpet av noen hundredels sekunder. Helt forbløffende egenskap som menneske og noen få andre høyere pattedyr har, men menneske mest av alle. Hvorfor har vi dette her merkelige systemet der? Jo, sannsynligvis fordi det gjør oss I stand til å agere smidig I sosiale settinger. Fordi vi uhyre raskt og intuitivt oppfanger andres emosjoner, oppfanger andres intensjoner, ikke minst. For systemet gjenkjenner også intensjon. Hvis du på en støyete bar på Karl Johan, en av disse grusomme turistbarene på Karl Johan, og det midnatt, og du står og henger ved bardisken, og du snur deg, og det kommer en hånd mot deg, så kan du I løpet av mindre enn 1/10 sekund gjenkjenne hvorvidt den hånden kommer for å hilse, eller hvorvidt den kommer for å slå. Det helt intuitivt, og det tar ikke veien om bevisstheten I det hele tatt, og det skyldes dette unike speilnevronsystemet som mennesket så å si alene om. Hvem følte trang til å gjespe nå? Opp med en hånd. Ja, nettopp. Ikke så rent få. Det speilnevronsystemet. Man ante jo ikke hvorfor vi følte trang til å gjespe før speilnevronsystemet ble oppdaget. Nå vet vi hvorfor. Det helt intuitivt. Det automatisk reaksjon. Vi kjenner trøttheten siger på, men vi aner jo ikke hvorfor.
fordi dette intuitivt og automatisk. Vi kan gjøre litt eksperiment som viser noe av det samme. Kan alle holde frem venstre hånd sånn? Venstre hånd sånn. Du også. Flott. Så holder dere den der, så ser dere på babyen. Hold blikket festet på babyen. Alle kjente den der oppover armen, ikke sant? Ja. Det speilnevronsystemet. Vi gjenkjenner intuitivt følelsen av å ha noe ekkelt som beveger seg oppover. Denne intuitive følelsen av at ja, jeg vet hvordan du har det. Ikke fordi jeg intellektuelt forstår det eller kognitivt tenker det, men fordi jeg føler det i samme instans som jeg gjenkjenner det hos deg. På samme måte, denne her kjenner dere i magen en gang, ikke sant? Det er akkurat det samme fenomenet som skjer. Så speilnevroner, kan vi si, danner en slags fysisk bånd mellom oss mennesker i sosial interaksjon. At alle handlinger jeg gjør, speiles i din hjerne. Alle handlinger du gjør, speiles i min hjerne. Det gjør rask og smidig kommunikasjon mulig, fordi bevisstheten ikke må benyttes for å tolke mening. En amerikansk neurolog som heter Ramachandran, han har lansert en teori som begynner å få litt fotfeste, som sier at det var når vi utviklet speilnevronsystemet at den menneskelige kulturdannelsen skjøt fart. Fordi da ble vi plutselig i stand til å lære horisontalt. Læring tradisjonelt sett i sånn genetisk sammenheng, den skjer jo vertikalt ved at egenskaper foredles gjennom miljømessige endringer, ikke sant? Men horisontal læring, det at jeg kan se at du tenner ild, og så kan jeg lære det med en gang, og så kan jeg gjøre akkurat det samme, den betinger et fungerende speilnevronsystem. Så når vi utviklet dette, så kunne læring spre seg horisontalt som ille tørt gress, og vi var plutselig i stand til å utvikle samfunn, mener noen. Uansett er det hevet over tvil at dette systemet er det mest kraftfulle systemet vi har for å lære. Eller som Rizzolatti selv sa, oppdageren fra Parma, dette er helt uoversettelig, allows us to grasp the minds of others not through conceptual reasoning, but through direct simulation by feeling, not by thinking. Jeg føler hvordan du har det, bokstavelig talt og neurobiologisk sett. Dermed kan vi gjenkjenne andres følelser helt intuitivt. Eller som Daniel Stern sa det, vi er alle født til å delta i hverandres nervesystem. Altså vi er determinert, vi er genetisk determinert til å delta i hverandres hjerne gjennom sosial samhandling. Hjernen modnes ikke, som jeg begynte med, den utvikles. Og en av de mest kraftfulle, hjerneendrende input vi kjenner til, det er selvfølgelig musikk. Det er ikke tilfeldig at både gårsdagens program og programmet i dag begynte med musikk. Hvorfor gjorde det? Jo, for å preparere hjernen deres for hjerneendring, for å indusere neuroplastisitet som bare musikken er i stand til. Og derfor får jeg lov til å avslutte med selvfølgelig Amor, Caravaggio, Amor Vincit Omne, som jeg liker dette maleriet så godt, fordi han tråkker, ser du det, på alle symbolene for datidens vitenskap. Kjærligheten, emosjonene, overvinner dem alle. Hvorfor det? Jo, fordi at det er det mest kraftfulle redskapet vi kan bruke til å endre hjerner, og for den saks skyld til å endre opplevd helse. Ved å gjenkjenne den andre, ved å se den andre, ved å føle den andre, og for den saks skyld, hvis vi skal gjøre dette politisk, vi må spørre hva er viktig for deg. Så god lunsj!